kunne ønske dere velkommen til en seanse her på Fredmoen. Fredmoen er jo en plass i atmed Storaskjelva her som har en veldig lang historie. Jeg må rette en stor takk til Fredmoens venner ved leder Geir som sitter til høyre for meg her nå. Og ikke minst initiativtaker Odd Arnevik for å få til en sånn, kaller jeg en kickoff for dere som skal fiske i første døgnet. Og hva er det vi ønsker å oppnå? Jo, for det første så ønsker vi å få til et godt miljø. Vi har en historie med laks og lakselve i Åfjorden. Så er det dere som skal bringe denne historien videre. Dere som er fiskere. Og da er det veldig bra for oss å få dere hit. Skulle vi mat, så hestet de et flagg oppi der. Og da så de det her tjenestefolket og hadde maten klart til de kom tilbake. Her er også en av de klapperne som jobber med Ludvig Mæland. Han var i mange, mange år. Og han står da med en Admiral Kolumb. Han var engelskmann fra Norfolk, samme som Lorden. Tok 2 timer 15 minutter å få inn til den. Han ble så sugen på tobakspipa si underveis at han måtte ha klepperen til å nede i lommene og feske den opp og tenne av for seg. Så han fikk ryka litt. Prestgården har jo all laksfisk oppover her, helt opp til nesten oppåt vattnet. Det er jo et lite stytt som er privat der. Og de fisket jo så mye at tjenestefolket i prestgården hadde avtale på at en dag i vekka skulle de slippe å ete laks til middags. Etter krigen også var det folk i Guinness var her. Han var av irsk avstamning. Han var i slekt med Guinness bryggerifolket. Han bodde veldig fasjonabelt i London. Og da de var her så sendte de røyka laks. At slottet når kong Olav hadde bursdag, og den ble skjervert på bursdagen hans. Så kom det takkebrevet tilbake. Og det ene takkebrevet da, som har kommet til han som røyka laksen, det henger her. Ja, og så den siste engelskmannen, det var jo en slekting til Lorden, som eide her da, han hadde fra 79 til 980. Og da bestemte han seg for det selv. Og da var mange interessenter, men så var det da noen som ville starte museum da, og han var da interessert at du skulle bli tatt vare på. Så han selte vel billigere enn han hadde trunget og gjort da. Så siden 89 så har Fredmoens venner eid huset og plassen. Og det var vel i 2015, jeg kikker litt på den, Ernst, 2015 at vi fikk det hele på plass. Ja, det var sant det. Omfattet da 7 elvelag i de 2 elvene. Opplysningsvesenets fond tok over rettighetene etter gamle prestgårdene i Norge. Opplysningsvesenets fond har da sett bort det her igjen, og sum summarum så har det kommet ned til Åfjord jeger og fisk. Noe som jeg i hvert fall er veldig glad for da blir det lokal forankret, det blir et eierskap. Tusen hjertelig takk til Fosen Fjordhotell. For da er det forvaltning og ikke økonomi som er kallet hovedmålet. Vi har vært her på Fredmoen og fått informasjon både om arbeid som gjøres i elva, og egentlig så var jeg jo kommet for å fiske, men dette her er over all forventning. Veldig artig å høre, og god bevertning og veldig mye spennende, men jeg vil jo særlig trekke fram det fine arbeidet som gjøres av både grunneierne og jegere og fiskeforeninger og alle som er med her, og ikke minst de som driver Fredmoen da. Så